Det her er Draug, skrevet av Kristoffer Lanøy. Og Draug er en skikkelig skummel og spennende spøkelseshistorie. En fortelling om de som har gått bort, og som vender tilbake for å få hevn. Etter at bestefaren til Adam dør, så drar Adam sammen med moren og lillesøsteren opp til Skarøyvær, et forlatt fiskevær. Og der skal de bo hos den demente bestemoren. Og hun sier mye rare greier. Hun sier sånne ting som at de som dør på havet, kaller vi draug. De ble aldri begravet, og nå kommer de tilbake. Og når lillesøster Mia begynner å leke med en ny fantasivenn, som hun kaller Ester, da synes Adam det er litt ekkelt. Og Ester får Mia til å gjøre masse rare ting. Og når leken begynner å bli farlig, da skjønner Adam at noe mystisk er på ferde. Nå skal jeg lese litt fra boka. Det er kveld, og Adam legger seg til å sove inne på rommet til Mia, for å våke over henne og passe på henne. Adam våkner flere ganger av sin egen stemme den natta. «Nei!» roper han. «Nei!» Han er gjennomsvett. Sengetrekket på madrassen klistrer seg til kroppen. Han hører Mias snorking fra senga over ham. Så faller han inn i søvnen igjen. Inn i det mørke. Han drømmer om pappa. Om ulykka. Om vinende bremselyder. Og så er han plutselig et annet sted. Nede ved brygga. Bølgene stanger mot land. Sjøsprøyten slår i ansiktet. Noen skriker. En liten jente. Adam gisper etter luft, ser febrilsk omkring seg. Han er på madrassen igjen, vet ikke om han er våken eller sover. Det står noen ved fotenden hans, helt nede ved skapet. En liten skikkelse, en mørk skygge. Det er Mia. Sakte glir skapdøra opp foran henne. Lette, våte skritt høres mot gulvet. En skygge kommer mot Mia. En skikkelse som er mørkere enn omgivelsene, og som kryper på alle fire. Da den når frem til Mia, reiser den seg opp, krokete og spinkel. Den er like høy som henne, med langt hår. Mer ser han ikke i mørket. Stillhet. Adam forsøker å bevege seg, men armen og beina er som låst fast i madrassen. Stillhet. Så høres en hviskende stemme. «Nei, jeg kan ikke», svarer Mia forskrekka. Og så begynner hun å gråte. «Han er storebror! Jeg vil ikke! Jeg vil ikke!» Den hviskende stemmen høres igjen. Mia fortsetter å gråte. Den andre skyggen går mot ham på alle fire, som et dyr. Nå ser han at det er et lite barn. Uten at han klarer å hindre det, setter det seg på brystkassa hans. Vann drypper i ansiktet hans, og han forsøker å skrike. Men skriket vil ikke ut! Noe griper rundt halsen hans, tre stumpfingre, så isende kalde at huden brenner. Adam våkner med et brøl. Mørke skygger truer i rommet. Han ser konturen av bokhylla, skrivebordet og skapet. Himmelen utenfor er blåsvart. Han smatter, kjenner etter. Munnen smaker av saltvann. Hva er det egentlig som skjer? Han hører Mias rolige pust fra senga over. Han masserer tinningene. Hodet verker. Drømmene føles så ekte. Hva er klokka? Alltid umulig å si på dette stedet. Her er det jo alltid mørkt. Det skjer for mye på en gang nå. De vonde drømmene. Mamma som holder noe hemmelig for ham. Bestemor. Mia. Og plutselig kommer spørsmålet tilbake til ham. Og da kommer han på marerittet. I drømmen kom et barn krypende mot ham som et dyr. Andpusten setter Adam kursen mot badet. Han stiller seg foran speilet og studerer halsen sin. Det er da han ser dem. Tre røde merker. Som om tre iskalde fingre har tatt grep rundt strupen hans og klemt til. Var det egentlig bare en drøm? Og hvem var dette barnet som prøvde å kvele ham? Neste dag så fortsetter bestemor å si masse skumle ting. Hun sier at det er noen som skal dø. Og at det er en historie som Adam må ta vare på. Et minne han må huske. Og så sier hun at Adam er den eneste som kan redde dem fra vesenet fra storhavet. Skapningen som har rømt fra helvete. Tør du å lese resten av boka?
Det gjør du på eget ansvar.